Flere sentrale personer står nå frem og forteller sine versjoner av hva som skjedde etter Scandinavian Star-brannen. En tidligere dansk sjøfartssjef sier han gav norsk politi fire navn på mulige gjerningsmenn. Dette er tidligere sjef for den danske sjøfartsstyrelsen. Nå går også han ut offentlig om det han husker i tida etter Scandinavian Star-ulykka. Jeg var ombord mer enn 40 ganger på skipet. Jeg hadde en sted hvor jeg krysset av hver gang jeg var der. Etter ulykka, som kostet 159 mennesker livet, rettet politiet mistanke mot en dansk lastebilsjåfør som omkom under brannen. Men Skåreberg Eriksen fikk ikke brannmønstret til å stemme. Han sier i dag at han gikk til norsk politi med fire navn fra besetninga, som han mente kunne være mulige gjerningspersoner. Det sa jeg til dem flere ganger, ikke? Så ga jeg dem som sagt fire personer som ble nevnt med navns nevnelse. Kan du huske om norsk politi noterede dine observasjoner? Jeg tror ikke de gjorde. For de var så sikre på at de hadde funnet den der var skyldig. Søndag stod også skipsinspektør Flemming Thue Jensen fram og mente at heller ikke han hadde blitt hørt av norsk politi. Han jobbet tett sammen med Skåreberg Eriksen etter brannen. De siste dagene har det kommet kritikk på at de ikke har gått ut offentlig med denne informasjonen tidligere. Jeg har også fortalt det til dansk politi, jeg har fortalt det til Søfartsstyrelsen, jeg har fortalt det til naboer og alle andre, sånn, der vil jeg gi høre på det, ja. Oslo-politiet, som nå ser på saken på nytt, skriver i dag en pressemelding om de nye opplysningene fra Skåreberg Eriksen. Det har vært ulike synspunkter om denne mistanken fra ulike hold helt fra 1990 og fram til i dag. Det at Eriksen har sitt syn på dette og velger å publisere dette offentlig, tilfører sånn sett ikke saken noe nytt.